Hei, hei. Velkommen til Brettspill med Takas. Dette er en serie hvor jeg skal snakke om brettspill og kortspill og alt det som det innebærer. Denne gangen så skal jeg snakke om spillet Spicy fra Serotonin Games, men også ellers diverse spill fra samlingen min, noe som Deviate Fish kommenterte med videoene, som hadde flott at med i videoene. Så først og fremst så blir det en anmeldelse av spillet Spicy, og etterpå så blir det en gjennomgang av ca. 20 titler i en ikke sortert rekkefølge i forsamlingen min. Men ja, Spicy, det kom egentlig ut for 3 år siden, men det kom i norsk drakt gjennom Serotonin Games, som også ga oss beta. Det norske Spicy da, det kommer i en lekker gullskinnende eske og har en flott tigerpose, som du ser i bakgrunnen her. Inni eska så er det ca. 100 kort med forskjellige krydder, og det er chili, wasabi og pepper. Kortene er lekre og tydelige. Så målet med spillet, det er å bløffe seg til å ha spist mest krydder, tror jeg. Ja, du skal i hvert fall bløffe for å få mest poeng. Og bløffing, det er det veldig mye av. Så hvert kort er altså et krydder. Eller farger da, om du vil. Men kortet har i tillegg en verdi fra 1 til 10. På din tur så skal du nemlig spille et kort. Og fargen, eller type på kortet, det må stemme overens med kort som allerede er spilt. Og i tillegg så må verdien på kortet være høyere enn verdien som er spilt tidligere, ikke sånn ulikt andre stikkspill. Men det er selvfølgelig en hake. Du spiller kortene med ansiktet ned, altså ansiktet på kortet ned, ikke ditt ansikt. Så du velger et kort, du legger det skjult opp på bunka som er på midten av bordet, og så sier du bare hva du har spilt. Og her har du selvfølgelig lov til å lyve. Så det betyr at jeg kan legge ned en grønn wasabi 8'er i en bunke som består av chili. Og den siste verdien ble sagt å være 5. Og så kan du bare hevde nå at det du spilte, det var en chili med verdi 8 i stedet for wasabi som det egentlig er. Så du kunne også ha lyvd om tallet i tillegg. Så nå er det opp til resten av bordet da, å velge å syne bløffen din, eller tro på det og spille videre. Men spilleren til venstre har førsteretten da til å syne eventuell bløff. Men det er en ekstra hake med å syne bløffen. For når du tror du når du tror noen andre bløffer og velger å syne deg, så må de også gjøre et valg. For var det fargen du bløffer om, eller verdien du bløffer om? Og dette er egentlig den delen jeg liker mest med spillet. Du kan bløffe med feil tall, med en riktig farge, eller motsatt. Og du kan slippe unna med det. Så det blir veldig ofte god stemning rundt bordet før kortet flippes, og ja, det blir ofte jubel eller også stønning etterpå. Det er veldig gøy. Så, hva om de mener at du bløffer om tallet? Ja, hvis du går til og ser at, hei, det var ikke chili, men det er helt uvesentlig, for de sa det var tallet du bløffer om. Og tallet det stemte jo, det var jo en 8 du spilte. Så du får ta inn den bunken som ligger i midten av bordet som poeng, og hvert kort er da 1 poeng. Det er jo helt fantastisk. Men hadde de sagt at du bløffer om farge, så måtte du ta inn nesten for de poengene i stedet for. Og i tillegg så må taperen av den syningen da, de må ta inn kort. Og det er egentlig litt dumt. For hvis du klarer å spille det siste kortet ditt, og ikke taper på grunn av en bløff som er synet, så får du nemlig 10 poeng direkte. Og etterpå får du flere kort da, så er det fremdeles med i spillet. Så bare for å gjøre det ekstra interessant, så finnes det et par kort, eller noen kort, som er jokere. Det er enten jokerfarge, eller jokertall. Tallet har ingen farge, og fargen har ingen verdi. Så det er fremdeles mulig å bli synet på denne bløffen da, men du har mye større sjanse for å være riktig med farge og verdi. Men det jeg satte ekstra stor pris på, det var egentlig et kort som du bruker i oppsetterspillet. Spillet slutter tidligere jo færre spillere man er, altså det er færre kort som skal spilles. Så i stedet for å drive og ta bort kort, eller telle antall kort for å finne ut hvor mange kort som skal med i spillet, så har du en slags linjal som følger med i spillet. For ett av kortene, det viser noen piler på siden sin, og et antall med spillere. Så du tar rett og slett det kortet ved siden av bunken, og holder kortet vertikalt opp, og så ser du hvor tjukk bunken skal være da. Så der pilen peker, der legger du inn det kortet du nettopp brukte, og det vil da indikere når spillet er ferdig. Og det er jo helt briljant. Det er ikke så nøyaktig, men det trenger ikke være så nøyaktig heller. Så i tillegg
Hvis du ønsker litt variasjon i spillet, så finnes det kort som endrer på spillereglene om hva som er lov å gjøre og ikke. Så det bestemmes selvfølgelig før spillet begynner, for å spice ting opp litt. En annen ting som kan være det merke seg, er at siden spillet er på norsk, og du har et krydder som heter pepper, så kan det faktisk føre til litt forvirring hvis du spiller med engelsktalene. Fordi pepper på engelsk, det kan gjerne bety paprika. Og den chilien som er avbildet, det kan se ut som en rød paprika, eller en sånn søt paprika. Så det blir litt forvirring der. Så det ender opp med bare å si fargene heller. Rød, grønn, blå, når jeg spiller med engelsktalene. Men ellers så pleier jeg faktisk å holde meg til pepper, eller til kryddernavnet. Men ja, Spicy, det er et gøy spill. Det spiller jeg gjerne. Spillet kan også sammenlignes med for eksempel Skull, som går ut på mye av det samme. Bare at Skull, det er mye lettfattelig, og er mye mer lettfattelig og enklere og kjappere å spille. Dessuten så er Skull mye lettere å få til hvis du bare har en helt normal kortstokk. Og det er litt vanskelig til med Spicy da. Men til tross for at coveret er gull og kortene er gyllene, så er det ikke gull alt som glimrer. Jeg fikk tilsendt spillet av Serotonin Games som en anmelderkopi, så tenkte jeg ikke så mye på det jeg skal snakke om nå. Det er et punkt jeg ikke pleier å tenke på når jeg skal anmelde spill, men akkurat her så synes jeg det blir litt drøyt faktisk. Men ja, spillet har ca. 100-110 kort. Det er fint å se på, men det er det spillet har. Det er 100 kort ca. Så det jeg tenkte å bruke et minutt på nå, det er egentlig å snakke om prisen på spillet. Jeg vet ikke hva veiledende pris på spillet er, men Nordli mener det koster 449 kroner. Nå er kanskje ikke Nordli en beste målestokken å bruke når det gjelder brettspillpriser. Men til og med GameZone har han til 448, og det er alt for mye for et sånt spill, etter min mening. Og det som er litt mer spesielt, det er at jeg mener å huske at det koster under 200 kroner på GameZone. Så det har tydelig endret seg betraktelig. Men uansett, 449 kroner for 108 kort, som du, vel, hvis du prøver, så kan du komme unna med å lage det her med tre, eller par tre kortstokker, og litt tusj. Så som et alternativ til Spicy da, så vil jeg gjerne ta igjen Skull, som også er på norsk. Det koster 289 kroner på GameZone. Og der får du veldig mye av den samme opplevelsen til halvparten av prisen, og enormt kule sånne pappbrikker som kan ta med deg på puben hvis du vil. Et annet alternativ, det er den klassikeren, den er Bluff. Det kan du også få på norsk med titlen Perudo. Norsk. Men det er en veldig fargerik utgave. Det du dessverre ikke får med da, det er den her budbrettet som gjør det enkelt å gi bud. Men det kan du enkelt printe ut fra nett. Så faktisk så kan du få både Perudo og Skull til samme pris som for Spicy. Så jeg vil normalt ikke trekke inn prisen, for pris involverer ofte mer enn bare komponentene. Men akkurat her så har jeg litt vanskelig for å rettferdiggjøre den enorme prisen, altså. Det er 500 kroner jeg snakker om. Så Spicy, det er en fin anbefaling. Det er litt mer spill enn både Perudo og Skull, men det fanger også mange av de samme følelsene som de satte i denne. Så, hva tenker egentlig du på pris om brettspill? Burde det være en indikator på kvalitet eller noe? Og ikke minst, burde det påvirke anmeldelsen? Gjerne kommenter hva du mener. Men ja, spillet er jo satt en anbefaling. Jeg liker det veldig godt, og spiller gjerne. Men det er den prisen da. Så hvis du får det på denne 40% salget til Nordic som de pleier å ha, så da kan jeg godt anbefale det i hvert fall. Men ja, da skal vi over til del 2 av denne episoden, og det var det altså Deviate Fish som spurte om, og det er å gå gjennom samlingen min. Så det jeg har gjort, det er å ta ut alle spillene jeg husker og registrere på Bowling Geek da, og tatt ut tilfeldige 20 spill denne gangen. Så rekkefølgen er også ganske tilfeldig. Så jeg kommer til å ta med ratingen jeg har gitt på Bowling Geek, og ta derfra. Så vi tar en liten jingle, og så er vi i gang, vet du. Det første spillet, det er Seven Wonders. Så jeg må innrømme da at jeg spiller ikke det så mye lenger. Egentlig takket være at jeg fikk alt mange utvidelser, og det har jeg jo snakket om i en annen episode med utvidelsesutmattelse. Og Babel-utvidelsen synes jeg lite om egentlig. Så nå har jeg sortert ut kun base game i esker, så det er lett å ta frem igjen. Men et annet spill, Space Base, har på en måte tatt over den tronen.
Så jeg får se hvor lenge jeg kommer til å beholde Seven Wonders. Men vi har snakket om Seven Wonders, så kan vi like et snakke om Seven Wonders. Jeg har forresten ratet Seven Wonders en syver. Hø? Seven? Ja. Men vi skal holde oss til Seven Wonders. Duell. For en ting Seven Wonders ikke var bra på, det var for to spillere. Og jeg hadde ikke forventet at Seven Wonders duell skulle være så bra som det ble. Dette er et helt fantastisk tomannsspill, med mange interessante valg. Og her liker jeg faktisk også den Pantheon-utvidelsen, egentlig mest på grunn at du har måte å si pass på. Ellers er det vært litt mer deal enn nødvendig på den. Men Jewel har jeg satt på 8,5 i rating, for å få den opp på den her Dice Tower Seal of Excellence-nivå, mens jeg enda var med i Dice Tower. Så, da går vi til neste. Det er to spill faktisk. Det er The Adventurers og The Adventurers. Det ene er Pyramid of Horus, og det andre er Temple of Chuck. Chuck, Chuck. Så frem til nå så har det vært veldig lite Indiana Jones-aktig spill. Det nærmeste er vel her Fortune and Glory, som visst nok skal være gøy, men ikke så veldig bra nødvendigvis. Og så har du jo selvfølgelig Escape the Curse of the Temple. Men The Adventurers-spillene fra Fantasy Flight Games, de fanger veldig godt atmosfæren til Indiana Jones. I Pyramid of Horus, det ene spillet, da skal du hoppe unna fallende kampesteiner på taket og vandrende mumier, samtidig som du prøver å finne skatter fra krokodillefylte vann og sarkofager og skorpion, sandgruver, ja, masse. Det andre spillet, Temple of Chuck, som ja, det liker egentlig mye bedre tematisk, for du må utfordre skjebnen her med vegger som går sammen, kampestein som ruller etter deg, du kan hoppe fra lavaflak til lavaflak, og dø hvis du faller ut selvfølgelig. Du kan gamble med å hoppe på en vaklende bro, eller farlig fossefall. Så jeg liker dette spillet mye bedre tematisk. Men det kommer med forskjellige regler til alle disse små partiene i spillet da. Men begge spill får en sterk syver fremme. Pyramiden tar med for enklere spill, og Chuck får mer spenning. Så begge spillene, de er permanent i samlingen min. Så, mumier og kampesteiner, det er jo skummelt nok, men enda skummelere er jo monstre direkte. I Horrified, da kjemper vi mot ja, kjente monstre, som Frankensteins monster, mumier, sumpmonstre og sikkert flere. Ja, du ser bak meg også, det er flere. Så dette er et samarbeidsspill som er enkelt nok til å ta fram for ikke-gamere. Og det har litt mer spennende tema å gjøre ting, eller actions, enn i Pandemic. Jeg har gitt spill 7,5 på ratingen, men det er nok et som skal ut av samlingen min etter hvert, for jeg har både Star Wars Pandemic og World of Warcraft Pandemic. Utenom det så tror jeg det kanskje hadde blitt i samlingen, men jeg synes de andre er gøyere å spille. Så ja, det neste er Deep Sea Adventure. Det er egentlig en artig liten sak, men jeg har gitt det litt høyere rating enn jeg burde da. Egentlig fordi esken er så liten, den er bitteliten. Kan nesten ha den i lomma, men det er litt tjukk da. Men det er også gøy å spille. Så du skal hele tiden utfordre den flaksen din, hvor grådigheten og de andre spillernes grådighet også kan påvirke deg veldig mye. For det er så dyppedykt og samler skatter, men forbruker oksygen. Og dere deler på oksygenet da. Det er jo veldig bra. Så du kan bli tvunget opp til overflaten helt uten skatter. Så det er et kjempespennende spill. Så det har altså gitt en 8. En 8 akkurat som det neste spillet, Euphoria, Build a Better Dystopia. Så det er sånn 8 da, men det er jo et mye bedre spill enn Deep Sea Adventure. Så det kan faktisk være tema for en annen gang da, ratingsystemet til Boarding Geek. Men uansett, i Euphoria så lever vi i et sånn dystopisk samfunn, og skal bygge opp byen ved hjelp av arbeidere da. Vi må passe på at arbeiderne ikke får nok kunnskap til å forstå at de blir misbrukt, og så stikker de av. Mens vi prøver å gjøre mer enn de andre spillerne, så det er en fin balanse der. Det er et kjempegøy worker placement-spill, og du bruker terninger som arbeidere da. Dette er en klar otter. Så når jeg tenker meg om, så har jeg faktisk utvidelsen av, Bliss-utvidelsen, som jeg enda ikke har prøvd. Så kanskje dette kan løfte seg, eller gå vekk. Vi får se. To be continued. Men vi holder oss til åttere. Everdell. Jeg har kun spilt grunnspillet, og jeg vet at det finnes en hel drøss med utvidelser, og en gigantisk svær boks.
Men spillet interesserer meg ikke såpass mye, faktisk. Så hver gang jeg spiller spillet her, så tenker jeg på at det er alt for lite handlinger å gjøre noe som helst her, for å forklare noe som helst. Men jeg blir alltid overrasket over hvor mye som faktisk åpner seg i spillet mens du spiller, etter veldig kort tid. Så det er et veldig flott spill. Jeg synes bare det er litt vanskelig å få med seg hva de andre spillere holder på med på den andre siden av bordet. Og det er litt dumt egentlig, for det er mange av kortene som blir spilt, de er tilgjengelige for andre spillere å bruke. Men selve spillet er veldig flott, og det funker faktisk bare solo også. Men jeg er ikke interesse i å få utvidelser. Så, siden først er inne på åttere, så kan vi ta fram Loony Quest. Dette er et veldig enkelt spill igjen. Du skal tegne på et sånn transparent brett med en whiteboard-markør. Det du skal gjøre, det er å lage en lang strek, en sammenhengende strek, fra start til mål på brettet ditt. Men selve utfordringen er at denne kartet du skal tegne på, det ligger et annet sted på bordet, ikke der du tegner. Så du må kikke på kartet og kikke på deg selv, og ta de sjanser og lage en strek som går fra start til mål gjennom forskjellige hinder og sånt nå, og prøve å ikke treffe monstre, men kanskje hente noen bonuser her og der. Så når alle tegner ferdig, så tar du transparenten din og legger oppå kartet for å se hvor bra eller dårlig du gjorde det. Så det er jo kjempegøy spill. Her er altså nok en otter, men det er fremdeles ikke like bra som Euphoria. Så rating snakker vi om senere. Så har vi Fire and Axe av Viking Saga. Dette er jo et skikkelig tema. Vikinger, vet du. Vikinger som drar på tokt gjennom Europa, enten for å plyndre eller for å handle. Du kan til og med skrive ned sagaer om dine fantastiske handlinger, eller gjøre det siste steget som en annen spiller har jobbet veldig hardt for, og ta all æren. Så timingen er skikkelig viktig i det spillet her. Og det finnes en del sånne take that-kort som kan sette kjepper i hjulene dine. Så dette er et egentlig vakkert spill med relativt enkle regler, men veldig vanskelig valg. Så jeg har den gamle versjonen fra Asmodee som du ser bak meg, og ikke den nye versjonen som kommer i en firkantet boks. Og jeg kan bare si at jeg misliker den grafikken der. Det hele brettet ser mørkt og trist ut, og nei, det ser bare ikke så flott ut. Mens denne versjonen her har fargerike og flott brett. Så dette var også et av de første spillene jeg begynte å male, og jeg angrer sterkt på det mens jeg holdt på. Det er så sykelig mange identiske figurer her, og det er så mye detaljer. Men det ble jo veldig flott til slutt da, så jeg angrer ikke nå i etterkant, men underveis så var det en prosess altså. Men dette er altså nok en 8 av 10 på ratingen. Så skal vi gjøre til noe helt annet. Dette er da Fake Artist Goes to New York. Det er et spill som har skjulte foreldre, og jeg digger sånne spill. Og dette er et av de jeg digger. Dette er en sånn type spill hvor alle rundt bordet vet nøyaktig den samme informasjonen, med unntak av en tilfeldig spiller. Så her så skal det sendes en tegneblokk rundt bordet, og på din tur skal du tegne en sammenhengende strek, og hjelpe til å tegne det som alle vet skal tegnes. Problemet da, det er jo at hvis du tegner litt for tydelig, så kan foreldrene klare å gjette seg hva alt skal tegnes til. Og da vil jo foreldrene vinne. Det er et kjempelett spill, det er mye latter og forvirring rundt bordet, og veldig gøy. Men det er fremdeles bare en 7 og ikke 8 faktisk. Så da går vi over fra et partyspill til et solospill. Final Girl, det tar på en måte opp reimen fra Hostage Negotiator, som jeg ikke likte noe særlig i det hele tatt faktisk. Men de har gjort små nok endringer i spillet til at det faktisk har blitt veldig bra. Så du er en av jentene fra sånn klassisk skrekkfilmer eller grøssere, så du er den eneste overlevende til slutt, og ender opp med å møte den drapsmannen, og må komme ut av det seirene. Men i og med at dette er et spill, så er seiren langt ifra sikret. Det er faktisk veldig vanskelig, men det er også veldig gøy. Og den produksjonen er også helt enorm. De kommer i sånne kapitler med egne bokser med magneter. Nei, det er bare en helt fantastisk produksjon. Så du trenger ikke å kjøpe inn alt på en gang. Hostage Negotiator, det ga en 5-er. Men Final Girl, det får faktisk 8,5. Så såpass stor er forskjellen på disse spillene her. Så, dette spillet her dukker opp på lista. Det har jeg egentlig litt vanskelig for å uttale meg om, siden jeg bare prøvde en gang alene. Men dette er altså sånn spill som skal ta seg ut best med tre spillere.
som for øvrig også er maks antall spillere. Så Find the Source, det er et print and play-spill, som jeg har fått printet og spilt, men har enda ikke fått noe inntrykk av det. Så jeg må nok gjøre noe med det. Men temaet fenger i hvert fall. Det er jo hacking og infiltrering og bekjempelse av de slemme agentene. Så det må prøves. Ja, så det neste er jo en absolutt favoritt. Det korte navnet Legendary Encounters, an alien deck-building game. Ja, her har jeg alt av utvidelser. Jeg har faktisk kjøpt spill for andre gang, for jeg angrer bittert på at jeg solgte det i første omgang til fordel for en annen Legendary Encounters, men det er dette her som gjelder altså. Dette her, det er bare et helt fantastisk samarbeidsspill, som bruker deck-building som mekanisme, men selve brettet, det er veldig spennende lagt opp, og det er mange måter å gå fram på. Så temaet spillet her fungerer også helt ypperlig. Så Legendary Encounters, an alien deck-building game, det er en av mine få tiere i samlingen. Helt fantastisk. Så, da går vi fra tier til en... ja! Dette her er jo Battlestar Galactica. Nei, vent litt. Battlestar Galactica Starship Battles, ja. Det er et spill som skulle utfordre spill som type X-Wing, miniatyrspillet. Så det var jo dømt fra starten da, dømt til tapes da. Med en eldrende lisens som Battlestar Galactica. Selv om det er bra, så er det gammelt, og Star Wars er enda populært. Og i tillegg så har Starship Battles alt for mange små, intrikate regler, men jeg digger spillet altså. Det er faktisk en nier for meg. Men jeg kjenner at jeg vegrer meg hele tiden for å forklare reglene fra gang til gang. Men reglene her, de har sånn treghet og elevasjonsbytte, så du kan kjøre frem og gå baklengs og skyte sidelengs, og det er kjempegøy. Men så har du en annen ting som er litt problematisk, det er at det er alt mye flaks her. Du kan faktisk dø på ett skudd, eller du kan overleve hele 10 skudd, helt tilfeldig. Uansett så synes jeg spillet er kjempegøy, og jeg bruker tillegg miniatyren herfra til brettspillvarianten Battlestar Galactica. Men vi holder oss til science fiction da, for Liberation, det er også sånn print and play. Men det her kan du faktisk få kjøpt fra Buttonshy Games direkte i en sånn lommeboksak som tar vare på de 18 kortene som du følger med. Så dette her er egentlig som han Tom Brewster i Kjelpen sitt han sa, Star Wars Rebellion, bare veldig, veldig lite. Så jeg kjøpte spillet uprøvd basert på det, og jeg begynte øyeblikkelig å endre temaet til Star Wars. Så da ble det Star Wars Rebellion Liberation. Det er et veldig stilig spill med veldig få kort og vanskelig valg. Og det er et spill som du bør prøve et par ganger før du egentlig forstår hva som er lurt. Så dette er en 8 for meg. Det er en fin etterligning da, av den der følelsen du får av Star Wars Rebellion. Men dette her er mye mindre, og tar mindre plass på bordet i tillegg, og spilles kortere. Så det er en fin 8 for meg. Men så har det til tross da, for at det er mange spill som jeg liker godt, så er det også spill som ikke er beregnet for meg. Little Dragons fra Outland Forlag, det er et sånt et. Sånn som er beregnet på de minste i familien. Så dette minner litt mer om Dyrelotto. Bare at det er gøy for voksne også. Så her er det mer enn bare to av hver type. Og det er til og med poengberegning her som kan være taktisk å tenke på for de små. Så et kjempeflott spill fra Outland Forlag. Det får 7,5 fra meg. Så siden vi først er på Outland Forlag, så kan vi holde oss der. Det er Cross Clues. Dette er et spill som utfordrer faktisk codenames på partyspill. Og du har en del sånn, ja, med tenkinger når det gjelder det. Men altså, i Cross Clues så er alle spillerne, de er både gjettere og tips, eller hintgivere da. Og du har et timeglass i tillegg som virkelig setter presset på maks. Som regel så går det skikkelig dårlig i første runde. Men når alle kommer litt ned på bølgelengde, så går det mye sånn smudere etterpå. Og det er veldig fort gjort å si, kom igjen, en gang til. Og ja, det skjer igjen og igjen. Veldig bra spill. 8,5 for det. Så har vi neste som er Lockup. Lockup, det er litt sånn rar plass for meg. Jeg hadde litt sånn dårlig opplevelse da jeg spilte det. Jeg var alltid på feil plass til feil tid, og det var ingen sånn innhentingsmekanisme som jeg kunne se i hvert fall som var nytta. Og i tillegg så var dette her rett på grunn av lockdown på grunn av covid.
Så det er jo litt gøy at dette her var det siste vi spilte i Preikestolen Gamers, rett før vi fikk den lockdown i Norge. Så lock up og lockdown. Men det kom ikke på bordet etter det, så det må jeg få gjort noe med, for jeg tror sånn egentlig at jeg likte mekanikken og sånt i det, men det fikk en 6-er av meg den gang på grunn av en lunken opplevelse. Så siden vi snakker om lunken opplevelse, så kan vi heller gå til noe som er ikke lunken i det hele tatt, og det er AVCs'er. Det, ja, her kan det være at vi ikke havner på siste plass engang. Det er desidert gøyest med flere spillere. Du har hest og kjære som skal kjøre om kapp i en arena, og selveste Cæsar følger med på dette her. Så hvis du kan blokkere veien, så gjør du det. Du kan få motstander til å bruke mer energi, så de kan nok energi til å fullføre reise. Og i tillegg så er du helt nødt til å hylle Cæsar i løpet av den første rundene. Ellers blir du helt diska, og kanskje... Så dette er en klar åtter. Men jeg spiller ikke dette her hvis det er færre enn fire, altså. Så dette er 4-6 spillere. Så ja, dette her var litt av en lang episode. 25 minutter, cirka. Og det er en anmeldelse og 20 spill. Synes du dette var en grei måte å gå gjennom de spillene på, eller hadde det vært bedre med en annen måte som passer dette formatet da, at jeg slipper å drive og redigere og sånt etterpå? Så gjerne kommentere hvis du synes, eller hvis du har bedre forslag. Men tusen takk for at du så på eller hørte på denne episoden her, som er tilgjengelig først og fremst på YouTube, men du finner den også på Apple Podcast og Google Podcast og Spotify til og med. Så gjerne ta og gi en rating også der hvis det er det du hører på. Ellers så kan du ta kontakt på podcast@takas.net for andre innspill eller ønsker. Og som vanlig så ber jeg deg om å trykke på like og abonner. Det hjelper kanalen veldig mye. Ok, ha det bra og velspilt.